Jeg ble litt overrasket, for jeg synes han virket veldig stilig kar. Og ut fra sånn som jeg har sett han, jeg har jo bare sett han på de bildene som har foreligget. Og så det blir en helt annen person jeg så i dag. Men han virker utrolig fattet og rolig. Så han virker så han hadde helt alt under kontroll. Men når jeg sitter og tegner i sånne forferdelige saker som dette her, så prøver jeg å distansere meg fra det som saken gjelder. Bare prøver å gjøre jobben min og analysere menneskene sånn som jeg ser dem. Og prøver ikke å tenke hva de har gjort. Jeg prøver å... For da, hvis man skal gå og dra det med seg at det han har gjort, så er det lett for å tegne personen som et uhyre. Og han så ikke ut som noe uhyre. Som tegner, hvilke trekk Breivik er det du legger spesielt merke til? Ja, det første som slår meg når jeg tegnet han, det var øynene. Han har noe over øynene som det der det ligger. Jeg vet jo om det er sjelen han som kommer frem i øynene. Men der er det noe som... Ellers så virker han som en vennlig, fin person. Men det er noe i blikket hans som... Så jeg ikke helt, det er kanskje en psykolog uttale, men det er noe der, med blikket. Han er alvorlig, men samtidig kan det være et slitt smil, så det går an.